Stian, nå har du hatt en bra trening. Du skåret litt mål og greier. Ja, det gøy det. Det viktig å skåre mål. Så laget ditt vant? Det gjorde det. Det var en god trening. Litt punch og trøkk og litt sånn små krangling. Da, ja, det hørte jeg. Da er det ofte en god trening. Ja, da lærer man litt og det blir litt sånn kampsituasjon. Litt punch, det er viktig. Hvem var sintest? Nei, jeg føler... Det andre laget var litt bittere der, mente de ikke fikk noen frispark og sånn, men det er temperatur, det er sånn det skal være. Ja. Vi skal spille mot Hønefoss, og de har tre uavgjorte kamper, og vi har en, og vi ligger på bånd. Men Hønefoss kjenner jo du veldig godt. Hønefoss kjenner jeg. Hva er det som venter oss nå? Nei, det er et veldig solid lag da, som er, jeg tror ikke de kommer til å gå på mange sånn stortapp, for de er flinke til å ligge kompakt, og det kommer nok til å være vanskelig å bryte gjennom, men vi har enkeltspillere som jeg tror kan... Gjør det lille ekstra, så vi kommer igjennom. Og fremover så er de brukbare, men ja, jeg føler det er det at de er kompakt og et ordentlig lag med mye rutine, som er styrken deres. Ja, så de slipper, kommer til å slippe inn lite mål, rett og slett? Jeg føler det, for de er gode. De er gode på å gjøre det vanskelig. De kommer ikke til å få så mye rom til det, for de er flinke til å skyve og flytte. Og, så det blir et tøft lag å møte, men jeg tror vi vinner. Hvem er det vi skal se ekstra opp for? Nei, vet ikke hvem de starter med, men de har jo de har fått to nye kanter da. De kjenner ikke jeg sånn kjempegodt, men de har vel vært bra de første kampene. Og så har de noen farlige spisser, men de spiller fast, og så er det litt, rullerer litt hvem de bruker sammen med han på topp. Men han er stor og sterk og rolig og god med ball. Så de bruker han ofte i mellomrommet, møter, så kipper Latton opp på han. Så vi må passe på det mellomrommet der. Pass på å pushe ut, og så har de bra ballspiller på midten i Rune Bolseth, som er god. Så ja, det er vel de vi må passe litt ekstra på, tenker jeg. Og så skal vi score litt mål. Vi skal absolutt score mål. Det trenger vi nå, og det tror jeg kommer også. Jeg tror det er en veldig sånn, revansjesugen gjeng her nå, som har lyst til å vise at vi kan vi også. Vi har to tøffe bortkamper, så det blir deilig å komme på eget gress igjen. Ja. Ja, det var ganske gøy å spille her på serieåpningen. Det var mye folk og stor stemning. Ja, det var kjempemoro. Nå satt jeg på benken mesteparten, men jeg fikk kjenne på atmosfæren, og det var veldig bra trøkk. Så det håper jeg blir like bra nå på mandag. Ja. Da er jeg sikker på at vi leverer en god kamp, og forhåpentligvis 3 poeng.